Allerede når du fyller 25, mister huden din sin evne til å danne nye kollagenfibre. Nå kan du hindre dette. Det med glede vi kan presentere 100% kollagen fra Bingospa. Den regenererer huden og gjenoppretter dens elastisitet ved å trenge inn i hudens dypeste lag. Den forsinker dannelse av rynker og samtidig glatter ut huden, reduserer poser under øynene og forbedrer hudens generelle tilstand. Bingospa høykvalitets mineralstoffer uten syntetiske fargestoffer, konserveringsmidler eller lukttilsetninger. 100% kollagen fra Bingospa. Nyt livet uten rynker.